til startskuddet for MGP 2023! Fantastisk gjeng med artister dere straks skal få møte. Det er unge håpfulle, det er MGP-veteraner, og det er sikkert noen dere får litt sjokk for dukker opp her akkurat i dag. Alle sammen står klare bak scenen nå, men først så tenkte vi at vi skulle presentere årets programledere. Yes, årets første programleder av MGP. Hun har allerede solid live-erfaring som programleder for Studio P3, P3-aksjonen og ikke minst VG-lista Rådhusplassen. Hun kan i tillegg snakke valisisk. Gi en stor applaus til Tara Kingman! Men det som skjer nå, det at vi skal lede Melodi Grand Prix-sendingene, og da det i år 21 artister som fordelt på 3 delfinaler. I hver delfinale så konkurrerer 7 artister om de totalt 9 finalplassene. Ja, og nå blir det mye detaljer der, så du får correct me if I'm wrong. Men det er ingen forhåndskvalifiserte. Det blir ingen dueller. Det blir kun én avstemning per delfinale, og de 3 artistene med flest stemmer per delfinale går rett i finalen i Trondheim Spektrum 4. februar. Yes, og her skal vinneren kåres personen som skal representere Norge i Eurovision Song Contest i Liverpool i mai. Og allerede 14. januar så er den første delfinalen. Skal vi finne ut hvem det er som skal være med der, eller? Ja! Du der hjemme blir glad for å se tilbake på MGP-scena. Planen var at hun skulle ta Europa med storm da hun vant MGP i 2020. Men som vi alle vet, kom koronapandemien og julen ble avlyst. Men i år er hun klar for revansje. Gi en stor applaus til Ulrikke Brandtø! Yes! That's why I'm here. Wrote this song with some very clever people. Gonna nail it. Så da lurer vi på, blir det seier i MGP den gangen her også? Og det hadde jo vært fint, men herregud, det er jo ikke lov å si kanskje, men altså det er en fantastisk gjeng. Så her er det bare å brette opp ermene og jobbe på. Vi gleder oss veldig til å ha deg med i år igjen, Ulrikke. Få en applaus til for MGP! Den neste artisten vi kan presentere da har via livet sitt til musikken helt siden han gikk ut av videregående. Musikken har tatt den til London, Bahamas, Seoul og gitt han muligheten til å spille i flere forskjellige band med